Ali Islamet. Hva det du jobber som? Jeg driver kiosk. Det på vanlig type kiosk, og så sigaretter og tobakk. På første det tar ca. 5-6 minutter, og så andre gang ca. 3-4 minutter. Staten tenker å forby bønnpause i arbeidstiden. Hva synes du om det? Ja, den helt kald. Den skal ikke være den, fordi det alle får lov å be til Gud, og så når det riktig tida, hvis det passer. Men det skal ikke være det tvang også. Hva jobber du som? Jeg jobber som butikkmedarbeider. 7 ganger kanskje i løpet av dagen. Cirka 3-5 minutter per gang. Jeg som røyker så liker jeg ikke det selv, men ja. Det blir jo litt vanskelig for de som røyker.